Hei og velkommen til adventskalender for menighetene i Senja kommune. Hver dag vil en person fra en av bygdene i Senja åpne dagens luke. Og hver dag vil du få møte en person som vi hører om i forbindelse med juleevangeliet i Bibelen. Nå får vi være med til Tranøy menighet, hvor vi får hjelp til å åpne dagens luke. Hei, jeg heter Laila Thomassen Paulsen, jeg er fra Paulsrud og jobber her i Reindalen kirke. I dag skal vi åpne luke nummer 15. I dag skal vi møte kong Herodes. Han var konge over jødene på den tiden da Jesus ble født. Dere, dette kan ikke være sant. Det må være rykter. Falske rykter. En konge er født. Det var det de sa, disse mennene fra Østerland. De hadde reist langt, sa de, og fulgt en stjerne som viste vei. En stjerne som var tegn på at en konge var født. Nei, slike tegn, det tror jeg ikke på. Det er jeg som er konge her i landet. Og har mange sønner, men ingen i Betlehem. Det er kun mine sønner som skal bli konge etter meg. Heldigvis så kom disse mennene hit til meg, slik at jeg fikk vite om denne nye kongen. Jeg søkte råd hos de skriftlærde, de som kjenner jødenes skrifter. Jeg vet de stadig går og venter på en konge som skal komme og befri dem. Hvem var det den skriftlærde snakket om? Jeg leste han fra profeten Mika, eller heter han Mika, eller... Nei, det, jeg husker ikke. Men Betlehem, det husker jeg. Og den byen, den ligger ikke langt herifra. Og om få dager så kommer disse vismennene tilbake til meg. Jeg sa de måtte komme hit og fortelle meg hvor den nye kongen var født hen, slik at jeg kunne dra dit og hylle ham og gi ham en gave som er verdig en kongesønn. Ja, det var det jeg sa, men jeg har en annen plan. En grufull plan. I morgen er det en ny dag og en ny luke i kalenderen. Hvor skal vi for å åpne den, tro? Og vi får møte en ny person fra juleevangeliet. Hvem det blir får vi vite når vi åpner luka i morgen. Takk for i dag, og velkommen tilbake.